to geometriske figurer. De helt like hvis det sånn at vi klipper de ut og legger de opp på hverandre. Og hvis de da dekker hverandre helt, så de helt like. Men hvis den ene figuren bare en liten utgave eller en forstørret utgave av den andre, så de fortsatt formlike. Så de har lik form, men ikke nødvendigvis lik størrelse. En annen måte å forklare det på den teksten her. Hvis vi tar og starter med en figur som vi har til venstre her, lager en kopi av den, så vil denne originalen alltid være formlik til kopien, selv om kopien forstørres, forminskes, roteres, speiles eller flippes rundt. Og det jeg har gjort med denne kopien her å rotere den litt med klokka og forminske den. Hvis to figurer formlike, så det et begrep som vi kaller samsvarende vinkler. Det de vinklene som tilsvarer hverandre fra hver av figurene. Her så ser vi, siden denne figuren til høyre her en sånn en endret kopi fra den til venstre, så tilsvarer jo vinkel E vinkel A her. Og vinkel D tilsvarer vinkel H. Og det sånn med formelike figurer at samsvarende vinkler, de like store. Det betyr at vinkel A og vinkel E her, siden de samsvarende, og de to figurene her formelike, så de to vinklene like store. Så det at en forstørrer eller forminsker eller roterer, speiler eller flipper, det vil ikke påvirke størrelsen på vinklene. Det vil jo påvirke lengdene her, som vi ser, men altså ikke vinklene. En annen setning som er viktig, det at summen av vinklene i en trekant er 180 grader. Og det betyr at hvis du kjenner to av vinklene i en trekant, så kan du regne ut den siste vinkelen ved å ta 180 minus de to vinklene som du kjenner. En annen setning her, det blir en del setninger i den videoen, men de er viktige. Hvis to vinkler i en trekant er like store som to vinkler i en annen trekant, så trekantene hvis to vinkler i en trekant er like store som to vinkler i en annen trekant, så trekantene formlike. Jeg skal ikke bevise det her, men det noe vi kan bruke for å løse oppgaver. Et annet begrep her, det toppvinkler. Hvis to rette linjer skjærer hverandre, så kalles vinklene som står mot hverandre slik for toppvinkler. Så har vi to rette linjer, de skjærer hverandre i det punktet her. Da ser vi at vinkel U og V, det toppvinkler, siden de står mot hverandre. Og X og Y toppvinkler til hverandre. Og en egenskap ved toppvinkler, det at de like store. Det vil si, det viktig å vite hva som like stort her. U og V toppvinkler til hverandre, derfor U og V like store vinkler. Og det samme gjelder X og Y. De to vinklene like store. Noe annet hvis vi har to parallelle linjer. Denne linjen her, så vi parallell med den her. Hvis en tredje linje som rett og skjærer de to parallelle linjene, så har vi det som vi kaller for samsvarende vinkler ved parallelle linjer. Og vi ser her at det blir dannet fire vinkler, som har kalt A, B, C og D her. Og de har jo en egenskap, og det kanskje ikke noe overraskelse at samsvarende vinkler ved parallelle linjer like store. Det kan vi kanskje se her. Det at vi kan tro vi kan se det her, ikke noe bevis for det, men det sånn at vinklene A, B og C og D her, de like store.